Tommy Svindal Larsen ble i 1991 omtalt som Guds gave til fotballen, men karrieren gikk ikke til himmels. Tiden som fotballspiller går nå mot slutten, og 38-åringen kan se tilbake på hva han skulle ønske var annerledes. Nei, jeg ville gjerne hatt litt mer konkret rådgivning på kanskje det jeg ble pusha. Det vil si, jeg hadde et enormt talent. Man kan jo aldri vite i dag om det kunne tatt en annen retning. Det vet man aldri. I etterkant så føler jeg at jeg har hatt et veldig rikt fotballliv. Men i en sånn periode så tror jeg nok at litt tøffere rådgivning på å ville ta noen nye steg og jobbe enda hardere, det kunne jeg ønske meg. For det var han ikke i stand til å egentlig klare helt selv på egen hånd heller. Fotballen i Norge har forandret seg mye siden Svindal Larsen debuterte. Treningshverdagen er annerledes, og det er stort fokus på oppfølging både fra klubb og skole. For meg som har flyttet langt, så fikk jeg ekstra oppfølging av trenere og sånn. Fordi det vet det er vanskelig å flytte hjemme til for i unge alder og sånn. Så jeg tror ikke jeg hadde blitt den jeg er i dag hvis jeg ikke hadde flyttet ned her. Så tempo! Torgeir Børven instruerer unge talenter på Odds fotballskole. 19-åringen som var elev på toppidrettsgymnaset har markert seg med 11 skåringer på 29 tippeligakamper. Hele veien har han fått nye mål å strekke seg etter. Bra forsvarsspill! Så du får alltid nye utfordringer da, sånn at du må heve nivået ditt for å klare deg. Så det er veldig bra sånn matching her, synes jeg. Det har vært sånn funket bra for meg. Odd er et av lagene som har lykkes bra med talentsatsingen sin. Dag Eile Fagermo satser på tøff matching tidlig og å utvikle svakere sider. Altså det viktigste er at vi henter dem når de er veldig unge, 15-16 år. Har de kommet opp i 1920, så sier jeg ikke at de ikke kan bli gode, men da har de allerede tapt en del år. Så det er punkt nummer én. Henter de veldig tidlig, og så er det å ta tak i områder som de mangler. Og dessverre så mangler norske unge spillere som regel for mye, både når det gjelder ferdigheter og når det gjelder fysiske. Og da setter vi det et system og prøver å jobbe opp det så godt som mulig. Spillerutvikler Morten Rønningen følger talentenes utvikling nøye, blant annet gjennom en detaljert treningsdagbok. Vi er opptatt av, spesielt på skolegangen her, på 16-19 års nivå, at de fører en treningsdagbok, hvor de sier alt fra hva de spiser, hva de gjør av lekser, tidsbruk på trening, tidsbruk på skolearbeid og tidsbruk til venner. Der vi må ha en helhet til å fungere, og gjennom en sånn verktøy så får vi sendt seg veldig mange ting underveis. Tommy Svindal Larsen snakker daglig med de yngre spillerne i Odd, men tror generelt det må stilles tøffere krav rundt i Norge om flere talenter skal bli stabile toppspillere. Man har det litt sånn for behagelig. Det er følelsen, og jeg tror også er litt svaret på også at det vokser fram talenter. Det kommer også fram talenter som etablerer seg på et høyt nivå, men kanskje ikke nok. Vi ønsker flere, og vi ønsker kanskje flere også på et høyere nivå. Og da tror jeg det at det er viktig å få fram kravene for å bli en topp internasjonal fotballsparker fra det å være talent.